faktor. Siden jeg som liten datt i en atomreaktor. Nå jeg ditt ikon, sjekk, sjekk situasjon. Drept på mikrofon, flere ganger i multiplikasjon. Siden 11. september har all kommunikasjon foregått på hemmelige frekvenser. Uheldige tendenser, mitt livs endelsesforløp kommer i litt for tilfeldige sekvenser. Er radioaktiv, TV ikke min satsing. BPM opp i din kringkasting. Bars på bars med stavelser som rimer. Legger vers som ingen adjektiv klarer å beskrive. Har teknikk for konkurrenter kan matche. Så du bør håpe på det beste og forvente det beste. Jeg sluker rundt på utested i fakta tar og klikker helt. Og kaller meg for trussel mot vår nasjonale sikkerhet. Prøver å være coolere enn Hagendass. Jeg går på svalestup men ender opp med mageplask. Chicks gir meg ett blikk og kaller meg for slappetask. Pass one, stereotyp rabagast. Varusyne som jeg finner ut av tidsnok. Jeg henger mest med dyr, har aldri likt folk. Driter i pitstopp med foten hardt på gassen. Mot Andromeda galaksen til jeg slipper opp på drivstopp. Radioaktiv. For mine utsikter. Jeg vet at fremtiden usikker. Spitter så sjukt at folk helst hadde sett jeg var smittsom. Du vet vi får til kælen vår direkte fra krypton. Vil teste meg liksom. Jeg en audioprofet. Du ser meg rulle inn med autoritet som en stridsvogn. Sykdommer bryter ut i form av ord og integreres med noe.